Det var kjempefint. Men pappa? Mm. Kan du bli med og synge? Jeg vil danse den der. Den der. Gud skapte alle stjernene. Nei, den der. Den der. Jeg vil være. Jeg er trygg hos deg. Kan du ta den? Du har tid for meg når jeg søker deg, min Herre, min Gud. Jeg trygg hos deg, jeg får be for deg, jeg får lov å synge ditt navn. Du har tid for meg når jeg søker deg, min Herre, min Herre. Ja, fint det.